Det å gå tilbake til barndommen, det er på en måte at den åpner liksom Pandoras boks. Ingen kjenner byen bedre enn oss. Vi er på 200 meter fra skolen, 150 meter fra mammas pub og 300 meter fra parken. Mamma fortalte. Hun hadde sett pappa spille sologitar i et rockeband. Mamma syntes sikkert at han var skikkelig tøff. Pappa syntes sikkert at mamma var veldig fin. Men det er lenge siden. Nå er de skilt, og vi ser bare pappa noen ganger om sommeren. Den viktigste jobben til foreldre er å bare være til stede. Når du blir voksen, så husker du hvordan det var å være barn. Og så har jeg liksom lyst til å bringe de gode tingene videre til sine egne barn. Da. Og så vil ikke mamma det. Noen tykker det er viktig at han prøvde å få foreldreretten. I tid da det var nesten mulig for fedre. Men det eneste som var viktig for meg og Robert, det var at han hentet oss. Ah.